Det her er unge lovende Olsen. En lørdag ettermiddag. Ser litt på... Oi! På akustisk materiale. Og prøver å jobbe litt med T.O.B. T.O.B. Trond Olsen den materialet I en litt annen innkledning, forpakning. Det kan bli noe sånn som dette. Og det dette jeg sitter og jobber med. Så en liten stemningsrapport ifra unge lovende. Alltid. Men, håper du liker.